Hei, i denne forelesningen skal du få en innføring i ledelse og personalarbeid i en bedrift. Jeg skal ikke gå noe veldig dybden på de ulike temaene, men mer en oversikt over hva dette her egentlig dreier seg om. Alle bedrifter har en form for ledelse, og det finnes mange ulike definisjoner av begrepet ledelse. En veldig vanlig definisjon at ledelse å oppnå resultater gjennom andre. Men man kan også si at ledelse å motivere, styre og følge opp andres aktiviteter til felles innsats for å nå organisasjonsmål. Jeg har lyst til å bruke definisjonen der ledelse defineres som en prosess hvor et individ påvirker enkeltpersoner eller en gruppe i retning av et felles mål. Ledelse foregår på mange nivåer i en organisasjon. Som både toppledelse og mellomledelse. Og god ledelse svært ofte en viktig forutsetning for at en organisasjon skal nå sine mål. En leder innehar mange roller. Blant annet så skal en leder planlegge og organisere arbeidet i en bedrift. Lederrollen innebærer også at du skal administrere bedriften, altså sørge for at det riktig folk som gjør de riktige oppgavene osv. Du skal treffe beslutninger, som hvordan du skal gjennomføre planene dine og få de satt ut i livet. Du skal informere de ansatte om det du har planlagt og de beslutningene du har tatt. Du skal motivere de ansatte. Og du skal kontrollere, altså de ansatte gjør det de satt til å gjøre. Så det å være leder kan og ofte en ganske utfordrende oppgave i en bedrift. Fordi en del av disse oppgavene eller rollene jo litt selvmotsigende, kan man tenke at man både skal kontrollere og motivere for eksempel. Det to ting som ikke alltid henger så veldig lett sammen. Uten en ledelse så ville kanskje de fleste organisasjoner raskt går i oppløsning, for det på en måte ledelse som holder organisasjonen sammen også. Det liksom et konsekvens av de ulike lederrollene, at lederen da på en måte blir lime i organisasjonen. Personalets oppgave, som vi kommer tilbake til litt senere, avhenger veldig ofte av hvilke oppgaver den enkelte ansatte skal utføre. Mens en leder har ganske like oppgaver og roller, fra bedrift til bedrift, altså om du leder i en butikk eller i på en fabrikk, egentlig ganske likt, mens arbeidsoppgaven som utføres i bedriften ganske forskjellige. Litt teori om ledelse og menneskesyn, som også skal knyttes sammen med ulike lederstiler. Den teorien jeg skal presentere nå veldig sånn svart-hvit, men det en sånn grunnleggende teori om hvordan man kan se på mennesker. Den ble utarbeidet av en forsker som heter McGregor, og han kalte det teori X og teori Y. Ifølge teori X så vil en leder som da følger et teori X-syn på sine medarbeidere, tenke at de ansatte, de misliker arbeid. De synes det kjedelig, og de vil helst ikke gjøre noe dersom de kan slippe unna. Den typen arbeidere, de må ledes mot et fast mål. Du må fortelle de nøye hva de skal gjøre, hvordan de skal gjøre det, og når det skal være ferdig. Og en teori X-leder tenker at de ansatte ikke tar noe ansvar. Her må det kontrolleres hele tiden. Samtidig så motiveres ansatte, hvis man ser på det med teori X-lederens øyne, du kan skremme dem til å jobbe, altså de motiveres av frykt. De kan motiveres av penger, altså jo mer penger du betaler, jo hardere jobber de. Og at jobben faktisk er sikker kan også være en ting som på en måte motiverer de ansatte. Og de vil på en måte ikke ta noe eget initiativ, tenker teori X-lederen. Det eneste de prøver å gjøre egentlig å omgås regler for å kunne jobbe minst mulig. Så altså et veldig svart syn på hvordan en ansatt kan man si at teori X Teori Y-lederen, hvis man har et teori Y
menneskesyn, så tenker man at de ansatte de liker og de ønsker å arbeide, og de på en måte styrer seg selv mot bedriftens mål, og at de tar ansvar, at de kanskje faktisk gjør en bedre jobb dersom de får ansvar. Og en teori I leder vil tenke at de ansatte de motiveres av muligheten på selvutvikling og det å bidra inn I et fellesskap mer enn av penger. Og de ansatte, for, hvis man har et teori I syn på sine ansatte, kreative og de ønsker å løse problemer og bidra så godt de kan. Nå det nok veldig få ledere som enten teori X eller teori Y. Teori X jo litt sånn, kanskje den type ledelsen egentlig ikke finnes, I hvert fall her I Norge, hvor de fleste ledere nok ligger mot teori Y. Men man kan sikkert se I noen organisasjoner at man kan se på en måte glimt av teori X også, selv om man ønsker å ha teori Y. Så dette en sånn rent teoretisk tilnærming til hvordan ledere kan se på sine medarbeidere, men som regel så ligger man liksom litt midt I. Utifra hvilke syn du har på din ansatte, så har ledere en lederstil. Og det kjenner man igjen selv som skoleelev I videregående skole, at ulike lærere har ulike stiler. Og jeg helt sikker på at dere kan nikke ganske gjenkjenne til disse lederstilene her, sett utifra hva dere opplever I klasserommet. Ikke sant? Den autoritære lederen, det den som bestemmer alt og gjør som du skal gjøre, som den lederen sier. Mens den demokratiske lederen den som tar med de ansatte på råd og hører og lytter til hva ansatte har å si. Man kan vel si kanskje som et eksempel at militæret har en tendens til litt autoritær lederstil, mens veldig mange bedrifter der hvor man må være kreative, har en demokratisk lederstil. Denne teorien ble utarbeidet av en som heter Kurt Lewin på 1930-tallet. Han en veldig, veldig kjent organisasjonsteoretiker, så dette også sånn litt svart-hvitt syn på hva ledere. Man ikke enten autoritær eller demokratisk, men man kan være mer av den ene siden eller den andre siden. Så har man den tredje type lederen som et vanskelig og rart ord, et fransk ord, laissez-faire-lederen. Det den lederen som bare lar ting skure og gå. Som egentlig ikke bryr seg kanskje så veldig mye, som tenker at dette her, det ordner seg. Det jo kanskje den lederstilen som funker dårligst. Og hvis dere tenker litt etter hva dere har opplevd på skolen, dere går sannsynligvis på VG2 på videregående nå, så har dere hatt den autoritære læreren, dere har hatt den demokratiske læreren, og dere har sannsynligvis også hatt en sånn laissez-faire-lader-skur-og-går-lærer. De finnes I skolen, og de finnes I næringslivet, og de finnes I det offentlige. Dette her jo en litt gammel teori, altså 1930-tallet, det snart 100 år siden, men det danner på en måte grunnlaget for hvordan nyere ledelsesteorier har utviklet seg. Og kanskje den måten man tenker litt mer på nå, dette her kommer fra en forsker som heter Daniel Goleman, som har på en måte bygget videre på Lewins teori. Og han identifiserte I år 2000, og det jo 20 år siden, så det begynner å bli gammelt det også, men 6 ulike lederstilen bygd ut fra Lewins lederstil. Der har man den kommanderende lederstilen, den litt sånn gjør som jeg sier-stilen. Og så har man den visionære lederstilen, som på en måte peker ut veien for bedriften, og for de ansatte, men som kanskje ikke inne og styrer så mye. Så har man den affilierte lederstilen, som tenker, her menneskene viktigst, de som jobber her, det det viktigste I bedriften. Om det går veldig, veldig bra for bedriften, det kanskje ikke fullstendig, så lenge de som jobber der har det bra. Så har man den demokratiske lederstilen, som jo kanskje mest kjent I Norge, hvor man tar med de ansatte på rådet og spør liksom, hva synes dere? Så har man den temposettende lederstilen. Da lederen den som på en måte bestemmer hastigheten på det som skjer I bedriften. Altså, de ansatte skal gjøre litt sånn som lederen gjør, for lederen går foran som et godt forbilde. Og sist men ikke minst, den coachende lederstilen, som på en måte spør den ansatte om hva den ansatte selv synes om det som skjer I bedriften, om utviklingen kan komme via den ansatte.
Disse nye, moderne lederstilsteoriene tar ikke utgangspunkt i hvordan bestemte personer som ledere. Formålet med disse teoriene i større grad å hjelpe ledere med å utvikle forskjellige ferdigheter som passer til en gitt situasjon. Man tenker liksom at lederstil ikke personbestemt, men situasjonsbestemt. Og det kanskje noe av det viktigste at du leder mennesker noen ganger, så må du være på en måte, andre ganger må du være på en annen måte. Det har du kanskje også opplevd i skolen egentlig, at du har en lærer for eksempel, som for eksempel ganske kommanderende i din klasse, mens naboklassen din, som har den samme læreren i det samme faget, opplever læreren annerledes, fordi klassen annerledes. Fordi læreren tenker at det et situasjonsbestemt redskap det å ha en lederstil. Det siste jeg skal si litt om ulike yrkesroller. Det kan være litt, sånn, litt vanskelig å forstå før man har jobbet, men når man har vært i arbeid, og noen av dere sikkert i arbeid allerede, så yrkesroller ganske lett å forstå. Og her kan man skille mellom formelle yrkesroller og uformelle roller. Fordi ledelse og medarbeidere, de utfører jo bestemte oppgaver avhengig av hva de kan, hvilke kompetanse de har, hvilke erfaringer de har, og utifra avtaler og instrukser i bedriften, for eksempel en stillingsbeskrivelse. Så rollen til en som ansatt for å drive med markedsføring å lage markedsplaner og gjennomføre markedsaktiviteter. Mens rollen til en direktør å utarbeide langsiktige og strategiske planer og kontrollere og motivere. Så ulike stillinger har ulike roller. Disse rollene kalles gjerne formelle roller eller yrkesroller, fordi det forventninger eller regler for hvordan de ulike rollene skal utføres. Men i en organisasjon finnes det også uformelle roller, og det roller som oppstår uten at det forventninger eller regler knyttet til de. Og hvis man tenker litt til skolesituasjon eller jobbsituasjon hvis man jobber, så kan man fort se at i en skoleklasse eller på en arbeidsplass så finnes det uformelle roller. Det liksom alltid en i klassen som klassens klovn, det alltid en i klassen som stiller de litt dumme, men også de veldig smarte spørsmålene, for den spør om det alle lurer på, men som ingen tør å spørre om. Mens det i en klasse også er mer som formelle roller, altså du har visse krav knyttet til deg fordi du faktisk en skoleelev. Akkurat sånn det i arbeidslivet også. Til de formelle rollene så det knyttet visse forventninger. Disse forventningene de kalles normer. Og de normene beskriver for eksempel hvordan du skal utføre jobben din, at du skal komme til en viss tid hver dag. Altså alle disse små reglene du må forholde deg til som medarbeider. Straffen for å bryte normene de kalles sanksjoner. Og sanksjoner for medarbeidere kan være en irettesettelse, og i kanskje verste fall oppsigelse eller avsked. På en skole så kan det være liksom, å få en samtale med læreren, det kan være å komme på rektors kontor, og det kan være å bli utvist fra skolen for en kortere eller lengre periode. Men brudd på de formelle rollene, de normene som følger med der, det gir sanksjoner. Hvis ledelsen i en bedrift bryter normene eller bryter en lov, så kan man jo måtte betale bøter, måtte betale erstatning, eller kanskje i verste fall komme i fengsel. Noe som ikke skjer ofte, men det skjer. Dette har bare vært en kort og overfladisk innføring i tema ledelse og personal, hvor du har fått en kort oversikt over liksom din absolutt mest grunnleggende teoretiske tilnærming. Så du har på en måte bare skrapet bort i overflaten. Men tusen takk for at du tok deg tid til å høre på forelesningen, og lykke til med å bruke det i praksis.